Det kommer en lesbe og skal fly på deg. Vent litt da, jeg skal bare hente teppet mitt. Det er greit. Venter du litt, eller? Så kan jeg... Må ha det. A lesbian is supposed to run me down, but I have to get my blanket. Wait. Okay. You get to say hi to this new person. Talk to this person, okay? I'm afraid so me at the distance. Hello. And then I walk out the door. Yeah. Yeah, I'm not so good with new people. Just, So, did you present yourself to this new person? Talk to this person? Yeah, I said hi and run away. Yeah, but that's like maybe not how I present it. Yeah, we talked. Exactly how far away can you be standing and saying this hi and say that you talk to each other? Yeah, because I get a lot of nerves, so it's like my heart moves from here and up here. She first gets started, she is unstoppable. You won't stop me now.
No one can be just like me anyway. Hey! Madeleine? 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 Du sier ikke noe! Du sier ikke noe! I told you you were not supposed to say anything, didn't I? And you didn't listen! After saying such things, I get very stressed because I know their reaction which follows, so yeah. Starting a war. Yeah, because that's my fault that they start a war. Always. They never let me go away from that. You can do better than that, you're a survivor. Selvfølgelig så kunne man mange ganger tatt en annen approach, men jeg litt interessert i å få folk til å lytte da, og nå tar jeg liksom det som enklest å forklare og enklest å få folk til å høre på. Sometimes I could use another way of getting my message across, but I use the easiest one to get people to listen. That's the approach I use. Yeah. Var det noen som sa at han trener på håndballslandslaget i Borsesjekk? Jeg tror ikke det var derfor de valgte håndball, altså. Jeg tror ikke det. Det var ikke meningen. Jeg skal ikke si det igjen. Unnskyld.
Nei, for jeg syns liksom ikke helt fokuset ligger på håndball, da. Nei. Nei, for jeg syns det var litt bedre å starte på fotball enn jeg var mindre, for det var litt mindre kontakt og knuffing og sånn. Jeg syns ikke håndball var noe særlig. Mye kontakt. Nei, så jeg starta på ballett, da, men det sa noen av de der håndballjentene at det måtte jeg slutte med. Var det noen som ble fly forbanna? Du må slutte på håndball! Nei, slutte på ballett! Husk å ikke si lesbordet hvis du skal la det gå viralt, for da sitter det alltid en lesbe med mye makt som kan ta seg og slette videoen din. Ja, for det kunne for meg høres ut som det var det dere sa, at det hadde gått viralt. Ja, for meg så er ikke det det jeg tenker på, men jeg hører hva dere sier. Nei, for det er liksom litt spesielt da, at filmer der du sier at du har lyst til å drepe deg selv fordi folk plager deg, blir sletta fordi du sier lesbordet. Eller ja, selvfølgelig håper jeg at mange får med seg det jeg sier, så det skjer endringer, men jeg har ikke så stor selvtillit som det dere har, så jeg tenker ikke det når så langt. Men de snakka noe om det på nyhetene dagen etterpå, at det er ting som gikk viralt og sånn, så tenkte jeg det at ja, det var litt spesielt å slette den videoen, da. If you want something to go viral, don't say the word lesbian because someone will delete it. They don't care about right, they just care about power. I made a video about the lesbian trying to assault me in the food store and the food store throwing me out. And then they throw me out of that food store. And yeah. Treating me that bad. And since lesbians tried to make me into a sandwich in the food store, I made a video about that. And since I mentioned the word lesbian, it was deleted. Det er så hjelpsomt når det går med latterkrampe og grining. Så de kommer ned Jeg vet ikke om man dør av det, vet du. Ok, såpass som vi er der, altså. Ja. Ja, nå er jeg gæren, den der Madeleine. Jeg har ikke beina planta på jorda i det hele tatt. Gå fra grining til latter, tenkte jeg. Nei, det er liksom litt vanskelig å ha i tankene hva jeg gjør for andre når dere misbruker meg så jævla mye. Liksom ingen grenser. Nei.